Slik har du aldri sett en av verdens beste skiløpere. I sommer ble hun fotomodell og kastet langrennsklærne for magasinet Donald. Og selv i miljøet var det ingen som kjente igjen den elegante modellen. Jeg kjenner til. Jo, du, ja, men du kjenner det. Er hun her? Skal jeg gi et stikkord da? Ja. En av verdens beste kvinnelige langrennsløpere. Men dra til helvete. Er det det? Ja. Nei, det er meg, ja. En litt annen utgave, for å si det sånn. Langrennsprinsessen er stolt over de maritime modellbildene, og nølte ikke med å bytte ut skidressen. Det var veldig artig å være med på det. Litt artig å vise seg selv frem som ikke bare skidress og svette og snør og tårer i trynet på en måte. De svenske langrennsjentene var svært nysgjerrig på Johaug-bildene, og en smule misunnelig. Gud, hva heftig. Det var veldig fine bilder. Hun har en karriere efter skidåkerlivet også. Blir deg neste gang da? Ja, vi får se. Jeg har gått ut på dato. Therese Johaugs vågale matrosmote er flott på glanset papir, men egner seg neppe like godt i Østerdalen. Nei, det er ikke akkurat noe jeg går med rundt oppe i Dalsvik da.